Så nytt kast. Begge hendene på stangen, så jeg stabiliserer stangen I kastet. Det øker kastelengden og presisjonen. Sveiver inn slakken, sånn at jeg har snøret rett ut og ikke I en bue. La den synke litt grann. Fortsatt ikke sett meg. Sveiver inn slakken, sånn at snøret ligger rett I vannet, og ikke I en bue. Da det synker litt I rand. Seien opp I vann, og der satt den med en gang. Den har fightet litt fra seg der ute, så den litt lettere når den kommer inn her. Og så kommer den inn på grunna, så blir den litt krakilsk og vill igjen. Så det kjennes som om den litt nede I tanga. Den presser ganske hardt, den må presse opp. Og så må jeg dra hardt. Sånn, da fikk jeg den over kanten. Sånn. Så bare planer jeg den på land. Sånn. Her har vi en flott småsei. Sånn, skal jeg sløye den fisken her sånn. Her har jeg bløgget ordentlig først. Så da skjærer jeg litt lenger ned på siden av hodet. Så spretter jeg bakover litt forbi gatten på seien. Siden jeg har skjært inn på siden her, så klarer jeg uten problemer å bare rive hodet av. Det kommer veldig mye av innvollene med. Sånn. Det bare å vaske. Sånn. Så den klart for å ta med hjem. Sånn. Sveiver inn. Slakken, sånn at snøret ligger rett på vannet. Da har jeg direkte kontakt med sluken. Den synker litt rann, og så begynner jeg å sveive. Der satt den med en gang. Åh. Det kan være en fin, sei. Bakken, da må jeg presse opp her, slik han setter det fast I bånd. Det kan hende at dette to, som jeg har to krukker på. Nede I tanga, ser jeg, han kommer gjennom det gresset på bånd, som sånn, sånn. Jeg sa det kunne være to. Og det to. Slepe dem opp på land. Sånn. Fortsett som sitter feil vei på sluken. Slår over. Sveiver slakken sånn at snøret rett. Her sveiver, synker litt til. Begynner å sveive.
Jeg setter litt fart på sandfoten. Og der, satt den igjen. Kommer ned til land, så man presser litt opp så han kommer over tanga og kjører litt hardere da så ikke skal sette seg fast I tanga der Åh, han gikk ned I tanga Åh. Og da blir det tungt Dra han igjen, det to stykker Sånn Når jeg kommer dit, så bare sleper jeg den på land.